vanlig med at vi slenger oss i bilen 4:30 og skal på jobb. Kjører nedover Tullia og mot Riksvei 120. Jeg midt oppi bakken, som jeg ble tatt av et forrykende snøstorm. Så jeg girer vinduspusseren opp på ankir, og så plutselig så er det absolutt ikke noe vei igjen. Så jeg raser faktisk utenfor avgrunnen og ned i et gedigent høl med leire. Enkelt og greit. Hvor mange meter rammer? Altså ut ifra tidsindikasjonen i mitt hode. Nå kan det jo hende at stemninga ikke alltid var sånn at den er helt korrekt, men at jeg datt en 7-8 meter loddrett ned, landa på panseret, klaska ut airbaggen midt i trynet og tippa rundt på taket, før jeg ga meg selv en ørefik og tenkte, er du våken eller er du i søvne? For jeg tenkte, dette her skjer bare på dårlige filmer. Men i dag skjedde det faktisk. Hvordan opplevde du det her? Nei, det var helt surrealistisk. Dette her er noe du ser på dårlige filmer fra gamle dager. Og plutselig så er du midt oppe deg selv. Når du kommer dit hen, at du begynner å tenke noenlunde klart igjen, så løser du ut belt. Prøver å komme deg ut og orientere dem litt, hvor er du, letteste veien ut av dette her. Så jeg flyr jo, og som sagt, det er mye blåleire og dårlig grunnforhold der, og ergo så må du begynne å orientere deg og bruke litt huet om hvor du skal gå, for ikke havne i større trøbbel enn det som er høyst nødvendig. Møte på en kar, som jeg tror, uten at jeg kjenner mannen, 75-80 år, han har vært med huset sitt en 40-50 meter, og sitter midt i leirehaven, i t-skjorta og barbeint, og klokka er 4:55 om morgenen, og så tenkte jeg, denne tror jeg vi skal ta med oss videre, så vi slo følge, han fikk låne jobbejakka mi, så han fikk litt mer klær på seg, og så begynte vi å prøve å komme oss litt mer inn mot fast grunn, ser et Sea King-helikopter som er i ferd med å evakuere en familie med et lite barn, og de oppdager heldigvis oss også. Sender ned en redningsmann, får opp den gamle eldre karen som begynner å bli ganske kald, og så kommer han ned og henter meg opp og si. Så blir vi løftet inn på trygg grunn, og så havner vi i en ambulanse, kjøres bort til rådhuset på Gjerdrum, registrert inn til alle personalia, og så kommer en buss og henter oss inn til Olavsgård hvor vi er nå, hvor redningsetatene har opprettet en såkalt base, holdt jeg på å si. Stort berømt til politi, ambulanse, hotellpersonale her, som har klart å hoste opp et skikkelig kommandosenter her på en time. Hotellet var faktisk stengt, så de ringte og vekte Adn Dyr. De hadde ikke kaffe her, så han var på Rema 1000 på veien hit på et tomt hotell og skaffet oss kaffe. Så full honnør til alle etatene som har vært involvert i dette her.